bli flinkere, vet du. Bilio. Det här har varit med för... Klinga med, det gjorde vann. Leave me alone! I would gladly do that, if I could. Hva skjer nå? Hva skjer nå? Likker ikke det der! Å, det forsvann. Hva betyr skurringen på skjermen igjen? Nei, ikke si at jeg er i nærheten av meg! Å, Gud, jeg var i nærheten av meg. I don't like this game. Hat sånn skurringspill. Så har jeg lovt meg bort og skal spille alle mapsene. Yes! Lord, det kjennes å bli jævlig! Jeg tror folk kjennes å ha det jævlig gøy, da. Amen. Ja, ja. Skal det være jævlig creepy også, da? Hva faen er det på? Sikkert bort dit. Det er det verste. The heck? Altså, noen som skriver til meg på Facebook. Fabulous. Always watches, no eyes. Ja, men den tok jeg jo i sted også. He's always near you. Shut up, Henrik! Shut up! Kick your ass. Det var 2 av 8. Veldig sexy igjen da. Det er creepy som bare F, altså. Jeg kan ikke gå lenger ut. I'm trapped in here. Det føles at hvis du går mer ut i skogen, så blir det lettere for å bli tatt. Men hvis du går etter hjem... For nøye bare av den del, liksom. Åh, Gud. Liker ikke når det begynner å skurre! Det er creepy! Åh, Gud. Ok, nå begynner jeg å bli jævlig creepy. Og jeg skal liksom greie meg gjennom de 3 andre mapsene i tillegg. Jeg kjenner så død. Jeg bare får tak i 2 av lappene, det er det verste. Jeg kommer faktisk til 4. lappen siste gang uten noen skurring eller noe. Da hadde jeg sikkert jævlig flaks.
I'm nervous. Aha, vondt i magen. Ja, nå er jeg hele igjen. Perfekt. Jeg kjenner altså så jævlig til å dø her borte. For han kjenner altså stå ute for døra eller et eller annet og sånt. Gitt ikke prate engelsk, for det er sannsynligvis bare nordmenn som er på streamingen uansett. Det er bare to ekstra views. Det er garantert Henrik. Jeg er en av dem. Nei, jeg don't like this. I don't like this at all. Det er veldig creepy med headsetet. Gjør noe her da. Det er en sånn dårlig følelse at når jeg går inn en plass her, så kommer han bak meg, og så plutselig er han der, liksom. Åh, Gud! Sitt og klise! Nå må du stikke meg, nå stikker jeg ifra, det var ekkelt. Fuck, jeg hater Slender. Jeg hater Slender så jævlig akkurat nå. Hva som skriver du? Henrik bare skriver smilefjes. Fy faen. Å Gud, det er så godt. Herre Jesus. Åh, nei, gå vekk! Vær så snill! Å, Asias, ikke til å ha... Gud, jeg skjelder jo greier av ham. Jeg tåler virkelig ikke sånne spill. Nei, jeg er bak meg! Jeg liker ikke det, jeg hadde tenkt å gå og hente en jævla pappi-bit, men jeg vet da faen hvor den igjen. Greve knapp noe styr, for det er så jævla skjærlig nå. Jeg skal greve å komme meg igjennom. Men det kan ikke ha jævla lang tid. Nei, det er forsiktig. Nei, jeg er sikkert bak meg uansett, så. Men er han alltid rett bak meg? Du vet ikke, nei, det var betryggende. Kunne jeg begynte å roe meg ned i hvert fall. Så jævlig sjelven lenger. Jeg må finne ut hvor alle de arkene er igjen. Skal du ikke ha den det gøy? Mhm. Seriøs, jeg må trykke meg. Jeg var så jævlig skremt første gangen, for jeg måtte forberedt på at jeg skulle stå der. Fy faen. He can teleport and be invisible. Ja, det var jo betryggende da. Så hvis jeg står i ro her, så blir jeg tatt til slutt. Vi følger Vicky. Ja, ok. Tryggende. Å nei, enda flere som skjer på. Nei, sånn delt linken min, jeg vedder på det. Åh, det likte jeg ikke! I'm so going to fucking die in here. Det var sånn knapt nok greier å spille Amnesia, og så begynner jeg å spille det her i stedet. Nei, det var jævlig smart da. Åh, det er tilbake her igjen! Her har jeg jo vært! Jeg tør ikke å snu meg, for han er sikkert bak meg. Nå går jeg bare randomly gjennom skogen. Det er så langt som at jeg fikk den her lyden her. Å Gud, nei, jeg må inn her igjen.
Fuck it, jeg kommer til å dø. Ikke noen vits i å prøve å unngå han engang, for han kommer sikkert rett rundt hjørnet her borte. Men jeg kommer sannsynlig til å skvette som et rent helsike. Jeg er ikke her. Men her? Nei, faktisk ikke. Det er veldig utrolig. Ok, nå kjennes det at jeg blir nært da. Åh, Gud. Nei, jeg blir forsiktig. Da faen hvor jeg skal gå med. Jeg bare går her når jeg er i retningen og håper på det beste. Jeg går over til CS i stedet etterpå. Veldig godt om City Imposters. Det skal det være tegningen når jeg er plass. Jesus! What the hell var det? Hvor skjer det her nå? Åh, what the fuck skjedde nå? Åh, Gud. Jeg likte ikke det der. Den som lagde spillet her har vært genius. Ok, ikke den veien. Gud i malla. Like I said, I don't like this game. Faen, det var mye mer creepy enn siste gang jeg spilte. Det var jo faen meg ingenting. Nå skremmer jo faen meg livskiten ut av meg. Ikke si at han står der og venter på meg nå, da. Fy faen, da står han og kjemper. Creepy, creepy place. Værst er at det ikke skjer frem på meg engang. That is so not fun at all. Men faen, da! Hvor er han enda, liksom? Jaha, skjer det noe, eller? Hva helvete som skjer? Ok, skal ikke det der bare skje når han er i nærheten og skjer på han, da? Jeg skjønner meg egentlig ikke helt på det spillet, da. Jeg går ikke inn i det huset med. Fy faen, heller. Gud, jeg er her igjen. Skjøp av meg ingenting. Skal spillet være sånn at det blir verre og verre og verre å se, tror jeg. Nei, for det skjer nesten ikke en drit av nå. Lykta mi begynner å bli gåen. Derfor er det nesten ikke skjer en dritt. Jeg liker ikke det her. Lykta mi er dårlig. Come on. Det er ikke gøy lenger. Hva betyr det der da? Det er for så mange. Det her. Inn. What? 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 Oh, Jesus!
likte ikke den lyden der. Ok, jeg fikk tak i to pages. Åh, Gud. Ja, men seriøst, jeg tåler virkelig ikke sånne spill. Jeg blir sånn, ah. Jeg tror jeg er ny skiva, Gary. Nei, nå begynner den jævla musikken igjen. Eller musikk og musikk.